eller annen idiot som har brukt AJB I originalsystemet. Hele applikasjonen trenger en refaktorering. Jack Torn is a Java developer on the most important assignment of his career. Det noe farlig der oppe? Farlig? Nei, selvfølgelig ikke. But the hotel has a dark history. Ja, forresten en liten detalj. Den forrige Java-utvikleren, Dilbert Gradle, gikk berserk og drepte hele familien sin med øks. Ja vel. Hvis det noe, så kan han kanskje bare sende deg en mail. Ja, det et postkontor rett nede I bygda her, så. You have a gift. That gift is called the streaming. Er det 3G-nettet? It's a gift that enables you to communicate with other beings around the entire world. Det ikke en gave, jeg kjøpt den selv. It's a gift. Går det bra, kjære? Jeg får faen ikke deployert den jævla AR-filen. Helvete! Drittsystem! And some places are forbidden for a reason. Takk skal du ha, Mr. Gradle. Gradle? Because all programming and no play makes Jack a dull boy. Fin kode. Hva det som ikke funker? To ord. Checked exception. Du skulle ikke prøve å programmere I skala, da? He finds the task is more demanding than it appeared to be. Hallo, Daniel. Programmer oss, Daniel. Sønnen din har en LG 970 Optimus Black med Android 2.2 Nova-skjerm Wi-Fi Direct. Hotellet har bare en US Robotics Sportster 14 400 fax modem fra 1994. Det sønnen din trenger en aldri så liten reformatering. Du klar over hvor lang tid jeg har brukt på å lære meg alle detaljene I Java? Trådhåndtering, Dynamics, Korba. Og så kommer du og ber meg om å skifte programspråk! Du har fucka I livet mitt! Men du skal faen ikke få lov å fucka dette her! From the acclaimed director of Code Your Orange, 2001, A Backspace Odyssey, and Dr. Stringlove. Er du som drepte familien min? Nå tror jeg du misforstår. Her James Gosling! Det du som utvikleren. Du har alltid vært utvikleren. The Streaming.